Dette en gruppe veldig unge norske jazzmusikere. De faktisk under 19 år, og det skulle man ikke tro når man hører dem. Og her sjefen deres, Shannon Moday fra Sør-Afrika. Hun skriver, spiller, leder og inspirerer. De et prosjektorkester i regi av Østnorsk Jazzsenter, og hvert år oppstår det derfor et nytt orkester. Denne filmen et møte med dem under Oslo Jazzfestival på Sentralen i Oslo i 2018. Det et møte med musikken deres, og med entusiasmen. For meg, det litt sånn fristed. Jeg kan spille litt sånn som jeg selv tenker. Det veldig fritt og åpent for egne impulser da, innenfor musikken til kjernen. Og hun åpner veldig mye for at man skal kunne legge seg selv i at det vi spiller. At alle spiller sammen, men spiller sammen som seg selv. Alle individene, alle musikerne kommer veldig godt fram. Hun har mange deler i musikken som krever at man tar valg og har liksom en egen sound på det, og der man får komme med sine egne tanker og ideer. Veldig mye bra folk. Og veldig kul musikk. Og Shannon jo en grunn i seg selv. Hun jo veldig stolt av bakgrunnen sin og kulturen sin og sånn, og det skinner jo gjennom mye musikken hun lager. Men på samme tid så det er jo ingen annen musikk som eksisterer som som Shannon Moon sin musikk. Altså det noe helt eget da. When I moved to Norway, I had a lot of this kind of experience where I would be myself and then I would hear this, you have so much energy. As though there was something wrong with me. And it's puzzled me for years. It's frustrated me as well, because it's like, I'm trying to fit in, I'm trying to find my way, and then these wonderful people opened themselves up to me and allowed me to be myself. This is what we created. So I'm a foreigner and I'm a woman. Everybody is extremely open, very receptive to new ideas, and everybody is extremely interested. And that, for me, is that's the most important part about what this thing is that we do, is to have an interest and have to want a curiosity, to want to know more. And I think they feed off each other, and then they kind of start exploring something, and then they, okay, let's check this out, and that has a momentum.
jeg har også brukt veldig mye tid på å bare dykke ned i hodet til skjermen. Det er jo på en måte det man gjør når man lærer seg noen sangene. Det er jo bare å se alle de sprø ideene hennes, og så sette seg ned og bare finne ut av hvorfor og hvordan. Og er det her egentlig mulig for fingrene eller stemmen? Care of each other. They, you know, they really want each other to sound good. That is kind of very impressive for such young people that they're listening all the time, and they're taking note. And you know, in the professional world, you know, I kind of put my foot in it now, but it's not so. Sometimes you don't get that support, that because it's about the ego and about who's shining and who's. It's not about how do I make this band sound like the best band on earth. Ofte sånn i starten når man kommer, så kan man være ganske usikker, ikke sant? Og da tenker man ofte konkurranse mellom musikerne. Men etter hvert som man blir bedre og bedre kjent, så setter man mer pris på, på en måte, individualiteten da, til hver enkelt musiker. The diversity is the most important thing, rather than a lot of programs are about the elite or the winners, as I see. The ones who are the best play together, they hang out together. What I try and do is say, okay, I see that, I see what you do, and then I bring in people who are maybe not had that much experience or have that much opportunity to be in the same groups. So for me, it's about leveling the playing field. Gjennom det fellesskapet da, så har du på en måte tryggheten du spiller med vennene dine, ikke sant? Og da har man veldig på en måte eksperimentere veldig musikalsk. Det er veldig rom for musikalsk utvikling i det bandet. This is my thought about music, and it's not trying to cram people into boxes they don't belong. We created this project from the people that were there. I shaped the music around the people. So for me, if we take in new members, it has to change. It has to have a different sound. So it's maybe some things will stay, but if I want to achieve what we've achieved with this project right now, then it has to move, it has to change.
den skrevne musikken er veldig kompleks. Veldig, veldig kompleks. Om du logger av for et lite sekund, så kan det bli helt borte av det. Det er jo såpass liksom komplisert for bare for lytteren at når du skal spille det, så greier du ikke å lytte til musikken egentlig. Eller du kan egentlig ikke gjøre det på mye av det hun skriver. Så hvis du stopper opp og hører på hva de andre spiller, så faller du ut av det du skal høre selv. En symfoni, det er hvor du også må finne på litt deler av symfonien også. Mm. Når jeg føler musikken her, er jo musikken på en måte låter best, er når den ikke låter så komplisert som den egentlig er. At vi på en måte bare opplever det som en helhet. Mange av delene mine er sånn, har en eller annen rytme, en eller annen puls. Som hvis jeg følger med på noen andres impuls, og noen andres impuls igjen, så får jeg jo helt ut av min egen puls. Det er jo, vi har jo en sang som heter Feel Your Pulse, som handler om akkurat det. An idea originally when it started was just to create a platform for young people to meet and play and have a good time. Of course, I've kind of made it into what I see is worthwhile. And that's, yes, it's a playground for people who are interested in music and for people who want to find something out. But also for me it's about sharing space with people who are different or have a different outlook. So how I work with them is that they kind of come with ideas and then we workshop a little and then they, you know, with Sibelius and what have you, they send me ideas and I give them concepts about arranging. Say, you know, for this kind of lineup, maybe this voicing will work. I never do it for them. I say, this is a possibility, this is a possibility. So I present possibilities because it is kind of odd to write for, you know, it's not a regular lineup. So my idea is to try and push them to just hear themselves. What is it they like? Thank you.
I try and create this music that is so away from their reality, all of them, so then they're all in the same boat together. The natural order of the, you know, the winners and the ones who are good, they get better because the energy goes in that direction. But I try and make it even for all so that the ones who are maybe not so obvious find a place. So that is called a subtropical thicket. You are welcome to sing along. Words are subtropical thicket. Sommer som dette er veldig viktig og en veldig bra arena for å kunne jobbe litt med en del utfordringer man har i bransjen og det norske jazzmiljøet. Da tenker jeg litt på det med kjønnsbalanse. Å satse på de ensemblene her kan hjelpe veldig mye da, for det. Fordi at mange ungdommer begynner med jazz på videregående. Og jeg liker egentlig ikke å snakke i sånn kjønnsstereotypier, men jeg ser at det er en ganske tydelig tendens til at hvis gutter er usikre, så blir man ganske sånn at man blir mer fram på egentlig for å skjule en usikkerhet, mens jenter kan heller trekke seg litt mer tilbake. Og da, hvis man først har begynt å gjøre det, så kan det være litt vanskelig på en måte å knekke koden og komme litt inn i og begynne å spille i band med gutter og begynne å være med på jammer og sånn. Og da tror jeg at det å ha et sånt band som det her, hvor, på en måte, hvor det er organisert, ikke sant? Og man har en leder som er opptatt av at alle på en måte, skal finne sin plass, da. Men passer også på at alle får mulighet til å komme fram. Da tror jeg det er utrolig viktig for... da blir man jo mye mer sikker. Man trenger den hjelpen til liksom, bare å komme litt inn i gamet, liksom, da. Og derfor så tror jeg veldig mye er gjort, egentlig. Thank you.
very early on when I moved to Norway as well, the social part of korps or band is so important. But there's also, I don't think it's separate. You know, like, for instance, there's this, okay, now we're going to do games and now we're going to do music, and it all seems to be the separate thing. Yet with this band, what we've done is create a social environment within the music. I mean, they're just playing. They're having fun together in the music. It's not separate. So the social is in the music. Jeg vil si at det sosiale har mye å si både mens vi spiller og når vi er av scenen. For vi sitter jo backstage med hverandre og prater tull. Og bare det at vi kan gjøre det, at vi kjenner hverandre såpass godt og at vi er ganske komfortable med hverandre, gjør at det samme kommer ut på scenen. Og at vi tør å faktisk utfordre hverandre litt. Og vi har sånn en ganske god idé om hva hvem kan. Og så prøver vi å pushe hverandre, akkurat sånn som Shannon prøver å pushe oss hver gang vi gjør oss en ny note.